er tilbake. Det var på tide. Det kan bli farlig. Det ser ikke bra ut. Har en plan. Helmaks i gang. Lager opp band, blir med i talentkonkurransen og vinner alle penger. Du er genial, Egon. Skal dere å være med i talentkonkurransen? Vi skal ikke bare være med, vi skal vinne også, skal vi. Boom, tick, back, tick, boom, tick, back, tick, boom, tick, back, tick, boom. Valborg, yeah, yeah. Valborg, yeah, yeah. Valborg, yeah, yeah. Valborg. Det er så romansk at det gresser i meg. Men noen har stjålet pengene. Og Egon. Skandale! Junior på rocken. Wow! Du er på kino fra 6. februar.